Ja, da har vi byttet side. Det nå tredje og siste omgang. Det 4-0. I Nordstrand. Jonas is Myra. Blir det så kjedelig nå at jeg tar dere i stedet? Salud, la, vamos a seguir la.
Du
No, no.
Men vi har beviset her. Nei, jeg fikk ikke med meg, tror jeg. Hæ? Klarer du å redigere så fint til påsken? Skal vi se på gammel? Ja, skal det. Det ligger jo tross alt en kamp nå da, på nettet. Jeg fant ikke en Ulland-kamp der. Nei, den har jeg ikke. Nei, men Ulland hadde sånn. Jo, ligger på... På den ene. Det tre omganger. Litt nedover, ned for hverandre. Nei, unnskyld. Ullern er ikke med. Det var bare Skedsmo. Det er Heming, men det var oppe til han andre som filmet. Det var Ullern. Der har vi rikken! Der har vi rikken! Bra, gutter! Flott jobba! Veldig bra på! Kom igjen, du! Kom Det er 7-0. Mati, Mati, Rusland! Mati, Mati, Rusland!